Who's that? Jeg er sikker på at hvis han også har fått like mange øl som deg, så har han gjort det tvert. Legg det ut på YouTube! Ja, det tror jeg og Hege, hun står ikke ganske... Har du noe mer rommet du skal ta ut da? Jeg kom hit her, og hun røkket på meg. Ja. Det er varm på den ene enden. Det her blir å gå til. Hold den. Skal. Og riv den. Skal du til backflip?